som jeg får ta og fylle inn her også. Det blir bra, så stort meg. Det blir bra. Så hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norovin, og i dag, folkens, som dere sikkert ser, så er vi tilbake på Soen ved Ede. I dag så tenker jeg at jeg skal ta og starte på interiøret på bygget her. Jeg er ikke så veldig sånn supergira på å bygge detaljene utenfor enda. Jeg har litt lyst mer å se på hvordan interiøret blir før jeg begynner på noe glass eller noen andre ting, så det ikke at det blir ødelagt, og så bare må det ommøblere og ditt og datten, så orker jeg ikke det, så derfor kjører jeg egentlig på med eneste gang med interiøret. Så det jeg skal ta og gjøre, jeg skal ta og finne en del spruce, siden det jeg bruker til gulv. Jeg skal også ta og finne en del oak wood, dirt, kanskje jeg kan ta med en stack. Jeg er ikke helt sikker på hva jeg trenger det til, men det kan være kjekt å ha med en set craft table. Jeg har laget meg sikkert 10, 12, 40 stykker craft table allerede. Jeg har laget meg veldig mange i alle fall, og har kommet alltid til å bruke for mange. Så dark oak wood, der er det. Jeg tar med alt av det her, jeg tar og gjør det. Torches, det trenger vi. Slime ball, vet du, ja, ok. Yes, vi skal se om vi finner noen flere torches her nå, så skal vi i hvert fall klare å lyse opp huset som vi har der. Enda mer her også. Super heart stick, coal. Vi bruker bare en stack på det, altså. Vi gjør det. Sånn. Der, så nå tenker jeg at vi har en del. Vi gjør det. Så vi skal ta og rusle bortover til huset vårt. Nå glemte jeg en dør selvfølgelig, men vi tar det etterpå. Vi tar det når det kommer. Vi skal se hvordan interiøret blir. Jeg er veldig spent på det. Altså, jeg har ikke noe bilde nå. Jeg har ingenting bilde. Jeg har ingenting på telefonen min. Jeg har nothing til hva jeg ser på. Jeg har ingenting hva jeg kan herme etter. Så jeg bare, alt det her er bygd bare etter hvordan jeg ønsker det. Så, jeg skal i alle fall ta og plassere ut ett craftable her i alle fall. Med at jeg skal lage en del slabs, spruce wood slabs, som jeg skal bruke til gulv. I stedet for at jeg bruker L-blocks, for jeg sparer veldig mye på det. Ok, så jeg skal fylle opp hele den her. Jeg skal også fylle opp hele plassen her også, med slabs. Jeg vet ikke om det, nei, jeg tror ikke jeg spawner noen andre mobs under her. Jeg vet ikke om jeg har muligheten til det. Jeg er litt usikker, men vi får se. Jeg skal i alle fall ta og fylle opp hele plassen her med slabs. Og så tenker jeg vi skal ta og bygge litt oppover, etter hvert som vi kommer. Så skal vi se her nå. Jeg har egentlig veldig lyst til å lage en T-etasje her nå, som går kanskje opp hvor jeg står akkurat nå. Opp her en plass. Men jeg er litt usikker på hvordan det blir her. Fordi at, skal vi se her nå. Nå må jeg ta og tenke litt her nå. Må lage meg litt mer slab, så jeg bare får lov til å gjøre ferdig det her. Så jeg ikke bare slutter med noe, så begynner jeg på noe helt annet. Selvfølgelig så trenger jeg mer. Det er så irriterende. Jeg liksom trenger alltid mer. Der. Og så med halv oak wood, jeg skal ta og lage framing i huset her. Det er faktisk superviktig. Ok, vet du, her husker jeg jo det. Ok, jeg skal prøve en ting. Skal vi se her nå. Jeg må i alle fall, først og fremst, så må jeg lage logs her. Det er veldig viktig. Det er veldig viktig at jeg lager logs her, hvor jeg lager en plass sånn. Skal vi se her nå. Må bare gå litt lenger inn i dypen her nå. Så fortsetter jeg over hit. Fortsetter jeg med den her også. Og så må jeg fortsette borti hit. Hvis jeg bare får plassert ut bra nok. Der. Oak wood her. Og så bortover. Nei, sør nå. Jeg skulle kanskje ha noe stått på. Men det går fint akkurat nå. For her i alle fall vet jeg at det vil bli en balkong. Det vet vi. Tette bare den her. Eller det så ikke så veldig bra ut. Eller jo kanskje, vet du. Se her, der. Det jeg har glemt nå, det er å ta den her, som skal gå rett ned hit igjen. Det er veldig viktig med at jeg har de her framingene, altså. Det er veldig viktig. For her går den jo en ned. Jeg lurer på om jeg skal ta den en lenger opp. Jeg lurer på om jeg skal ta og gjøre det. For her blir det ganske sånn, her blir det veldig lite space. Tenk at jeg gjør det. Skal vi se her nå, jeg har jo sikkert laget masse slabs og sånt som står her også. Nå får jeg en veldig fin åpning her i huset mitt, det er ikke helt meningen. Men sånn. Så selvfølgelig har jeg et craft table her igjen. Selvfølgelig har jeg det. Hva er det jeg ikke har, tror jeg. Jeg er litt usikker på om jeg ønsker å bruke slabs akkurat her, sånn som det her. Om jeg bruker å ha... Jeg ser i alle fall mye mer. Jeg ser mye bedre ut. Spesielt til byen, hvis jeg har funnet seg her. Da ser jeg mye bedre på alle mulige måter. Så jeg tror jeg tar og gjør det. Da må jeg... Da kan jeg ikke bruke slabs her. Da må jeg bruke blocks. Og så må jeg bare fylle inn her også. Det ser også ut litt bedre ut med interiør også. Nå glemte jeg at jeg skulle egentlig ha... Jeg skulle egentlig ha... Ha med...
Fences, altså gjæra. Men i hvert fall, der er det laget. Vi skal også ha lagen her. Vet du, nå har jeg en idé. Jeg har en idé her også. Jeg tar, og i stedet for å gjøre det der, så tar jeg heller, og så lager jeg en trapp som går opp hit. Som blir der. Det blir liksom, trappa blir liksom rett i. Det er ikke helt meningen at den skal være. Men der, i alle fall, så skal vi lage den her en inn. Samtidig som jeg må også ha opp noen stairs her. Det ble veldig snakkende her fra min side. Men den skal en lenger opp, sant det? Den skal det. Der. Blir det riktig det? Kanskje jeg skal ta og droppe det der i stedet for. Ta og droppe det her, så tar jeg heller lage en frame her i stedet for. Sånn som det her. Og så har jeg en siste som går opp. Da har man her en lenger opp. Der. Det blir nesten helt øverste. Ja, ja, ja. Det går fint. Vi klarer oss med det. Og så må han her en lenger ut, selvfølgelig. Det kan ikke ha den så nærme da. Som dere sikkert hører, så er også en del litt sånn småforskjør da. Men det går fint med meg. Det gjør det. Og da har jeg i alle fall en andre etasje her nå. Som jeg da kan ha et eller annet i. Eller om, eller hvor, eller hva enn jeg måtte ønske. Kanskje jeg skal ta og sette opp en trapp som går opp her igjen. Det kan for så vidt være egentlig en ganske god idé. Sånn. To. Så det får enda en ny etasje her, sånn at jeg ikke er bare helt ensom med bare en etasje. Men da lurer jeg heller på om jeg skal ta og sette den her en lenger inn, sånn at jeg får den her. Det er ikke så lett å bygge det her inntil her, altså. Det er ikke det. Jeg merker det nå. For da tar jeg og gjør sånn her, for da blir det ikke at den her kommer ut. Hvordan blir det her nå? Det blir på en måte en liten gap her. Så den kan ta og fylle inn. Sånn. Litt av trapp her, som går inn her, hvor jeg får en andre etasje. Her kan jeg ha en painting med kanskje noe bord eller noe sånt. Det kan være en god idé, som er her, bare for at det skal være en litt fin pynt. Og så har jeg en etasje her som jeg bruker mainly. Så her ellers så kan det være noe... Hva kan det være her da, tror du? Altså, jeg må jo først fylle inn det her da. Det er jo veldig viktig at jeg gjør. Hvis jeg tar vekk det her, så kommer det vekk, ja. Da må jeg ikke ta så fjern det. Det er veldig viktig at jeg har faktisk den her opp dit. Og så må jeg ha mer spruce. Har jeg mer spruce? Jeg har ikke mer spruce, det har jeg sikkert ikke. Det er så typisk med det, at jeg ikke har nok. Det er så typisk med. Jeg har aldri nok av det jeg skal ha. Det er liksom alltid. Altid som prøver på noe, så har jeg aldri nok. Så her har jeg gjort en feil. Det skal jeg ta rett opp i nå. Har jeg noe mer spruce wood? Det har jeg ikke. Jeg skal ta halvparten her og gjøre om til spruce. Der. Så det blir sånn som det her. Jeg må ta og... Jeg skal ta og faktisk og bruke denne omgangen her, Spruce Wood Slabs, på her. Så jeg får en liten innledning på alt sammen. Så det ikke blir så tett og kompakt. Men jeg får at du ser at det er i alle fall litt detaljer. Ikke bare sånn supernøye detaljer, ish og dish. Her må jeg også ta slabs faktisk, når jeg tenker meg om. For at jeg skal få... Det er veldig viktig med detaljer, tenker jeg. Det er noe ting som setter litt preg på hvor nøyaktig du gjør ting. Og da kommer selvfølgelig detaljer veldig, veldig, veldig fint inn. 6 spruce wood tar her. Spruce wood slabs. Der, og så, nå ser dere allerede. Jeg synes i alle fall det begynner å bli bedre. Jeg gjør det. Det som er litt sånn engstelig, eller ikke engstelig, men det som er litt mer sånn skeptisk på, er egentlig hele opplegget her på hvordan jeg hadde tenkt det. For jeg mener selv at ideen og alt sammen er der. Jeg kan faktisk ta og putte slabs her. Da får jeg i hvert fall finne tallet på alt sammen. Der. Nå når det ikke helt opp her da, som jeg egentlig har tenkt, men det kan være at jeg kan ta og sette opp en liten... Et lite tak her. Sette opp... 1, 2, og på en tredje her, tar jeg igjen til, så jeg får virkelig fullført her. Der.
så får jeg i alle fall en panserutsikt fra toppen av huset mitt. Da får jeg en Da får jeg i alle fall en panserutsikt fra huset. Det får jeg så absolutt. Kanskje jeg kan faktisk ta så fylle inn alt sammen her også. Der, så trenger jeg altså slabs til det. Selvfølgelig så tok jeg med craft table. Når jeg endelig har med craft table, så ble jeg jo egentlig ganske glad. For jeg føler at jeg aldri har det med ellers. Så må jeg også ta og fylle inn her også. Det blir bra, så stort meg. Det blir bra. Der. Her. Oi, sånn. Shit. Der. Og så blir slabs. Kanskje jeg skal ta og gjøre det enda mer detaljert på alt sammen, med å ta enda en innover, eller er det her kanskje godt nok? Altså, tenk at jeg vil gjerne ha den her delen åpen, liksom. Jeg vil gjerne ha den åpen. Men jeg kan også ta og gjøre sånn det her. Hvis jeg nå... Den er sikkert helt ut. Så får jeg dem trekt ned. Det får jeg ikke. Jeg får den sånn her. Er det bare rett over jeg interessert til? Hvordan er det jeg egentlig interessert til det her? Det blir rett ned. Hvis jeg gjør sånn her nå. Og gjør det mer. Så får jeg en ganske fin del her. Får jeg en veldig fin åpning hvor jeg kan sette glass inn her. Det tar jeg og gjør. Det skal jeg ta og gjøre. Ok, det klarte jeg ikke. Det hoppet jeg klarte altså absolutt ikke. Men jeg skal ta og sette mer slabs her. Altså, jeg digger her altså. Jeg elsker å bygge Minecraft. Det er så artig. Vi må jo sette opp noen stairs her da. Her blir det selvfølgelig glass, siden det her blir jo det tredje og siste greieren. Her må jeg fullføre med OA-koden min, som går rett opp her. Den her skulle liksom vært en inn her da. Det skulle han ha vært. Men det... Ja, ok. Den skulle ha... Den var liksom... Den var akkurat... Akkurat passe. Til at alle sammen kunne liksom... Fits perfect. Og så kom den der da. Det var liksom... Det var så nærme, for alle sammen var bare... Meget fint. Der. Ja. Og så får vi den siste slaben her. Så nå skjer det... Der ja, sånn. Nei, søren. Der. Nå skjer det bedre ut. Nå synes jeg faktisk det ble ganske lekkert. Dette kan jeg være med til, altså. Dette huset kan jeg være med til. Dette blir ganske tøft. Bare får opp den rette belysningen på hele huset. Så blir det å fikse litt interiør etter hvert. Så er jeg egentlig ganske redende. For å si det sånn. Da er jeg egentlig ganske redan for veldig mye ting. Så jeg skal ta en liten overview. Jeg skal ta en liten review på alt sammen her nå. Dette er da huset. Fra den, som for slutten av episoden. Dette er da huset. Hvor inngangspartiet kommer sikkert å være her en plass. Ikke i midten, for det er jeg ikke noe fan av. Hvor her kan det være at det blir noe crafting table. Med noe ovner. Noen furnaces. Hvor jeg kan ta og smelte ting. Kanskje det kan være til å lage en vei ned til en gruve eller sånn her. Her kommer det mest sannsynlig å bli glass, vindua. Hvor det kommer til å gå her, her er litt noe spesielt, her kommer det bare til å ha en liten gang. Hvor her kommer det til å bli en liten inngang, eller utgang til balkongen min, som dere ser her. Dette blir så bra, altså, dette blir så bra, her kommer det til å bli en balkong, hvor jeg har utsikt på denne portalen. Farmen, jeg har plassen der, nede i caven der, overalt sammen, her skal jeg fjerne alle trærne og sånn. Så det blir stor, det blir kjempebra, og oppi her så tenker jeg å ha... Kanskje et slags kisterom. Jeg vet ikke helt om jeg ønsker å ha kistene i huset her, eller om jeg ønsker å ha dem under bakken. For jeg føler at når jeg er under bakken, så har jeg i alle fall stor kontroll, og jeg har stor plass på å drive med masse av det der, av å sortering og hele pakka. Her skjønner det å bli glass. Skjønner det å bli veldig mye tøft her. Jeg skal ta og lyse opp her nå. Der. Og da er jeg, ja, da er jeg egentlig happy. Så da skal jeg ta og gå ned på balkongen min. Skal ta oss avslutt.
Så må jeg si tusen hjertelig takk for at du så på episoden her. Ta gjerne og så legge en tommel opp. Det har vært superkult om du kunne gjort. Ta gjerne og så legge en kommentar. Eller ta gjerne og så abonner. Du gjør meg kjempeglad hvis du tar og så gjør det. Så får du følge meg på Facebook, Twitter, Instagram, Snapchat. Du ser det på skjermen nå. Linka er i beskrivelsen. Så får du ha en riktig god dag. Så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok? Ha det bra!